som race-shop I dag, for det, vi skal ta en titt på hva vi driver med her og den nye bilen jeg skal kjøre neste år. Som mange vet så kjørte jeg jo ikke noe I år på grunn av operasjon I begge håndledd, så vi har valgt å bruke året her på å bygge en ny bil I stedet, så det gleder meg veldig til å vise dere. Da kan vi ta en tur på lagret for å se på 2020-sesongens nye bil. Nissan Silvia S15. Vi har jo bygd det her tidligere en gang, så vi vet jo hvordan chassis å bygge og hvordan det fungerer på banen. Og det var mye av grunnen til at vi valgte å bygge en ny på samme karosseri som vi bygde før, for det, vi liker det karosseriet veldig godt og har god erfaring med det. Den bilen her har vi plukket helt ned og bygd nytt bur og ny girkasttunnel, sømsveis hele karosseriet, bygd om bagasjen for luftkjøling bak, og så har vi slitt ned hele karosseriet, hvor det vi la på tokomponent epoxy-grydding på hele bilen, før vi la på tokomponent Raptor bodyshoot, som levert av Laksal under hele bilen. Og så har vi lakkert buret I gul, før vi maskerte inn det, og lakkerte resten av bilen I da en ganske kjent brunfarge. Det ikke samme brunfarge som brukt tidligere, en litt annen nyanse, hvor det litt mer brunt. Motoren vi har valgt å bruke en 4-liter BMW-80, M60 B40. Her skal vi kjøre med to Holset HX 35-turboer. Vi satser på en effekt på 600 hester på hjula og rundt 900 Newton på 1 bars ladetrykk. Understell vi har valgt å gå for denne gangen fra FET, og så skal vi kjøre med K-Sport Cordovere. Datasprut på bilen levert av Adaptronic. Nå skal vi kjøre med den nye M2000 spruten deres, så det blir veldig spennende å se hvordan det fungerer. Vi har jo hatt et tett samarbeid med Adaptronic hele siden vi begynte å kjøre I 2014, så vi veldig glad for at de fortsatt vil være med å samarbeide og utvikle deres sprut sammen med oss. Jeg har vært så heldig å få med meg Elrum Karosseriverksted, som har hjulpet til for å få bilen så strøken som den har blitt, og de kommer også til å være med og samarbeide utover I 2020-sesongen, og det setter vi veldig stor pris på. Vi skal jo da selvfølgelig kjøre med Boost Racewheel E100 I år også. Vi fikk jo et samarbeid med Boost I fjor, som vi har følt at fungerte veldig bra, og Boost leverer den kvaliteten vi ønsker på fuel, og tilgjengeligheten ingenting å si på. Den kan du få tak I hvor som helst, og leveres på banen der du kjører som regel. Vi jo også heldige at Direkta har valgt å være med videre I satsingen vår, så vi kommer da selvfølgelig til å kjøre med Orenolje på girkassa og Kronor på motoren. Samtidig som Direkta leverer veldig mye verkstedprodukter som vi har brukt gjennom året her for å bygge bilen, og ikke minst for å fortsette å drifte bilen da neste års sesong.